på hva som venter nå, Jenny. Det ganske kaotisk her for en idolvinner. Ja, det var den mest absurde gjennomføringen av en sang I mitt liv, tror jeg. Du hadde noen sånne kiks inne I fremføringen der. Var det gråt eller var det latter? Det var latter, ja. Hva tenkte du for noe? Nei, det går ikke an å sette ord på. Det jeg bare flirer og skriker om hverandre. Det det beste. Og så står det en flott sølvvinner ved Ravis side her. Ja, Vegard. Hvordan det å se seg slått sånn helt på målstreken I Idol? Nei, altså... Andre plass, det er jo bare helt utrolig bra. Ja. Det slått av en jente da, det var jo litt sånn. Neida, men det en flink jente også, det ja. Ikke, ja, jeg ikke flau for den. Nei, det skal hun ha, det skal hun virkelig ha. Jeg må spørre deg, Jenny, og kanskje Vegard også. Altså, det noe med dere to, dere har vokst som artister I løpet av dette halvåret, men dere har liksom beholdt dere selv oppe sammen. Ja, det vil nå jeg veldig gjerne da. Det noe, jeg føler det på en måte oss selv som har fått oss hit. Det noe viktig å ta vare på den enn jeg. Så ja, det veldig naturlig for oss begge, tror jeg. Hans-Erik, en av de strenge dommerne som nå ser veldig glad ut. Hva synes du om kveldens finale, Hans-Erik? Det har vært et close race for alle, og vi har alle sett at det bare små detaljer som skiller. Vegard helt fantastisk I dag, og har jobbet så hardt, og Jenny har jo selvfølgelig, alle har liksom fått det helt inn I hjertet sitt, og vi så stolte, og vi så glad for at, nei Gud. Jenny, helt til slutt, hvordan skal du feire? Jeg skal bare smile hele kvelden og være med alle herlige idol-crewet og deltakerne og alle som med. Veldig bra. Vi gleder oss. Og med det så Idol 2011 helt slutt.